Hej, her mikrofonen. Et poddvarp nu øyne video som släppt tabelige til. Poddvarpet hever framvis sine egnu heimasøyo av mikrofonen FO, men kommer øyne ut i samstarve vi tøyndatjenestene lokalt FO. Og her tror jeg noen velkjentar sosialmilar og video og poddvarps plattformer. Vi intervjuer personer som har spennende vidan å døyla og etla avhøverda meningar om ikke bare hva som helst. Mikrofonen parsta politiskt oheft, kjöldtotta og upplysande, øyne i mån til hva som framme og i tøyene. Jeg er det Boetid. Velkommen. Velkommen til mikrofonen, Atur. Vi hittar Tauro Vichelto, forkvinn og i mekt. Her sitter vi av Østlandsvennen i havn, og som finner lokalen og fra Felanon. Og Tauro for at sier fra oss om virksomhet og hva de arbeider for. Og jeg husker jeg bare veien til jeg sa jeg så grønne av heimasyn så hadde jeg her fire om rettende, at det er nok så avhørt punkter inni av rettende og samskifte og de tingene her. Folk som har ringt til samskifte, det er rettelig nekk for i landet her vi er kjensler av. Og til å skrive noe om her at det er rettende som de følelsene har, og det er relatert til her konvensjonene til ST, om rettende til mannarettende og de tingene. Ja. Kan du forklare løsning om de punktene, hva du husker om oss tingene? Det grunnleggende i å være menneske å være for at se fra. Begge hva vi husker, hva vi mener, og øsne for at ha avvarskan av eget liv, som øyelig grunnleggende for oss. Og i tog samband hever mekt arbeid vi at menna tannparsten av bregøtjenen, kan jeg si, her som samskifte en tøyende parster. Og vi vet at øyne sammansett, til vi tar samskifte, så det bare til at sutja og at høyre og at tåsa, og at minnast og at lesa, og det faktisk også en tøl. Og innenfor ødelig hæsi det så imiskar avbjøringar som slett ikke alltid lujast. Så tar man tåsar om samskiftes øke, så kan det virke nok så einfalt. Men det det alls ikke. Så for jeg fremja ta grundläggande tørven av å være menneske og å kunne tåsa og samskifta, så må vi som samfunn huksa hvordan vi gjør det her. Så det at tog økene vi tar arbeid med. Ja. Og tar vi tåsa om samskifte og en sånn paraplyorganisasjon som mekt, så det sjående som du sier, det blir en rettelig fjellbrøtt problemstillinger her. Altså, du har deivafellet, du har blindafellet, og du har andre autismefellet, du har så det er brøtt spektrum av forskjellige her. Ja? Og da det tåser om samskifte, hva er trobladjen i praksis og i samfunnet i det, få ødelig ikke til at det skulle hava rikket ikke som det skal, eller hvor har man sånne, hvor det nøyet til arbeidet og røyne avskade til politiske skipene? Hva det særlig som følelsen, eller som skrekkeren klemmer særlig? Altså? Hvis vi hittar etter reglene og loven, så kanskje mangler ikke, og kanskje heller ikke at det peningelige sugene, men tar vi så hittar etter hva hender i verløkene, så være foreldre og borgere ikke møter av en hatt, så de føler at det er nøktende. Og det det som ergrelig, halde jeg, og det et uttrykk for at vi har nekva skipene i grunnene, vi har et lite land, og vi har skipene, og vi har ra, og kanskje også en av politiske skipene som øyelig sammansett, her som vi mangler samskifte. Og i samskiftestrobeløkken så mangler vi etter her samskifte. Vi at skipene tåsa sammen, at borgeren føler at han får en holder tilpå, og tar vi tåsa om borgere, så det nesten ikke en søva som lujest en her. Hvis jeg har samskiftestrobeløkker, så lujest min avbjøring skjoldan, avbjøringen kjønnen øren. Så det hever tøytning at vi bare får samstarv mellom gøyrer, vi får samstarv mellom skipene,
så at borgaren føler at han vil møte av en holistisk nåt, at vi ikke bare et petti av noen mennesker, men at vi hele mennesker som har bruk for hele der tilbøye, og ofte vi samskifte, så det, eller jeg vet ikke om det ofte, men det kommer mer enn så fyrig at det øyne avbjøringer, som kanskje i årsøk til at som gjør et samskiftes avbjøring. Og i tog sambanden har vi nemlig vist at vi har en velvirkende sjøndebel i førjen. Vi sitter jo en øke her som vi tar sjøndebelen hesmeien, og vi tar David hos hesmeien, og det prøver sitt slett at ivast i at det pure imiske avbjøringer. Så det som vi saknar at vi mulig bruker sjøndebelen som et døme om noe som kan virke vel, som møter borgerne rett praktisk. At jeg har samskiftes avbjøringer, at jeg kan komme inn i et sted og føle at jeg feir mett tar forløkene som jeg halde skulle mennast. Ja, så det nok så avhverst å si at jeg lærte man lykke halda fast sinter vi spørningen om sjøn avbjørnger. Hvis nu du har en person som har samskiftes avbjørnger, og det relaterer ved sjønene, så kan det godt være kanskje i omkringføren at det en person som slags blinder, han ikke diagnostiserer noen egna troblag som så. Men allikevel så visste det så kanskje at det nekka vi koordinasjonen i egen som gjør han klarer seg fylle vi i skolen. Men ofta så får man bøyna inn at det er også mentalt galt, ja. Man hade så en person som klarar sig att samskifta klarar sig fylla vi i skolan, så är det att han är intelligent. Eller också till hans stöla. Men det kanske det är också i öronen, eller också i ögonen, eller också här i mitten också neurologiskt. Det var nog snägt fram i milen om Karlstad-modell i fyra. Innanför skolan och till folk böten eller närmare vi särligen ja, en slag av service som är speciell och det får så en undervisning som kanske är mer grundig tar man brukar ta modell, ja. Men för man så hittar efter hur det är förvalta så är det lagt av en stone som är allmänna. Men hittar efter hur modellen snurrar sig så snurrar det sig om att föräldrarna ska involvera, ja. Och att det ska vara temor aktiva lottakare och det är ganska viktigaste brickor ut, ja. Men det blir ofta så att nej till det allmänna som står och det blir en form för institutionella löster det går efter det och föräldrarna skulle komma för väl gångt inte vara för väl vi alltså till och så håller det också det kanske också förkälla i föräldrarna det kanske hade med hade inte också provat och systemet kan klara för det. Det en spurning om rävfästingar och det säger att kanske det manglande förståelse. Jag vill framom allt säga att det manglande samskifte. Att vi har donalig fagfolk av imiskon ökjon och vi har kanske fornek för kipaner. Tog blev det flökt. Og ta ui totosar om Karlstad, så det nemlig foreldrene som en tøyande brikker, men fyrir hetta her badne som har bruk for tøy, så det øysen stånar, det øysen flytjartilbod, det øysen familie, og det et tilbod som hever så utskjulig større tøytning fyrir hetta badne, fyrir å kunne sia øren fra, oansett om det høyma eller ærastan, ja. Så jeg kom atter og atter til den nye støvna, at vi har fagfølge, vi har sikkursjottaner, nøktande jottaner, og vi har sernam, som nemlig, for innan høymasøyne i morgen nemlig, at hitja, her ergofysioterapi, her serfrøyinger, sernamsfrøye, samskifte, sjøen og tala, og leserådgivning til folkeskolen. Og atter kommer vi til det, hvor føler så borgerne at de ikke vil ha møter. Vi då öra väl att sätta åra kvarje tilbud vi skulle hava, da vi fer inn av høymasøyer, så ser det øyelig godt ut, og det ser man ikke allmanna versjonen, det ser øyelig godt ut, og da vi leser det, og allikevel virker det som det et skott i middelen, tjenestene og borgere. Og anket vi firmaene hokse om, for kvønn det tjenestene til, det ikke til borgere, og kanskje det et sort en virkjenning av at de som arbeider hinner med igjen, hoksa først og fremst systemet framom borgere. I ødlom føren det som flere borgere føler.
Og det vi nødt til at jeg ikke olvara. Og det må jeg gjøre det rett, jeg har foreldre hvordan de prater, altså. Og øsnet her vi at, og det ikke til at mekt vil si at avbjøringen vi samskifte løtt at grøya, men til dømes har vi vært og vidtja en samskiftestepel i København, her som vi suttja at det virkar, og det virkar på den måten at jeg kan som borgare fære inn i et tilbå, et hus, som gjør meg til rådgjøvingene som jeg skal leve, eller foreldrene til et baden. Og i fargen virker det i nekvann føren som om at det et liv i midtelen. Hvis du tar som nærmengar i skolen, så ser de så lekt fra selv om baden eller foreldrene. Og det vil si at du først noe liv i midtelen, her som vi kunne huske kunne vi en samskiftesdeplig i fargen, at det ble nekv praktiskere. At hvis du hever avbjøring vid talene, så først du inn og først her rådgjøvingene. Og så det ligger det kommunalt nere, at det ligger kommunalt, og tjokken ligger det til det allmänna, at det som vi tar de yngstokken ved er skipene ta seg sammen fram om alt, og at vi ikke skapa flere tilbå, men at vi fjølger om det som vi hever, og gjør at det er mer malrettet til hvordan vil borgeren heve det, og hvordan kan det hjelpe borgeren vi samskiften, så han får være en pastor av samfunnet. Her du finner gehørfisen, eller har du arbeidet lunchfisen her, akkurat denne konsepten her ved en samskiftesdepel, det... Alt arbeid har mekt bygger av SS-8-man om retten til øystaklingen i Berabrek, og i to sambanden har vi vært og gjørst det. Vi har vært i Genève, vi skukket fra grøying, og i søgnast var vi i evneslista. Det vil si at det viser hver vi skifter limafellene til oss. Vi har 24 limafellene i mekt, og det viser hver øke teimeta ikke nøktan til enda førjen. Og her samskiftet en pastor. Og mekt altså, vi sier ikke at det skal være en samskiftesdepel, men det et oppskott fra oss fire, så vi sier ikke at det fungerer ærastan. Så hvor skulle det ikke gjørs det her? Så vi har arbeidet i nøkker vi tankene om en samskiftesdepel, og vi har haft samskifte vid limafellene om tankene, og her som vi har vust, som jeg sier gjerne, av kjøndebelen som et døme, her som borgere velger kjenne seg møtte. De kommer inn av kjøndebelen og få til rådgjøving som de har bruk for. Så vi har arbeidet noen vi har sånn, og vi vågner, altså framom alt vågner vi at borgeren får en bedre tjeneste. Så hvordan politiske myndigheter velger at skipa det, og det opp til tøyer, men vi halter at vi hava et godt husgått vi samskiftesdeplen. Og her du finner noen utmeldinger, noen avbendinger om hva politikere og folk innenfor det politiske skipene, hva de mener? Avbjøringen vi politiske skipene ofte at tar blanda hotøk. Og vi hørst politikere nevna hodtøk samskiftesdepel, men ofte ferdig at ivast ui hva det som ligger ute. Og jeg halde etter her at det samskifte som mangler i midtelen, politiske skipene og brekøkje. Og vi har finnet grønt ljøs fra limafellene og arbeider vujer vi har sånn. Og så skal sies at kjøndepelen så her, og det gledes vi om. Og de var fellet hever øysene og ikke om at torra limer, at de har de vita best hva best for torra limer. Så at det er kanskje ikke vi ødlån, og vi ikke at brøyde noe vi kjøndepelen. Men annars vi ødlån tøymon som hever til dømes via tåsa og vi minner noen og via lesa og her det flere virkskifter her som vi hadde vilja at fagfolk hadde et negv tattare samstarv om borgere. Ja, altså, det rettelig grønt og tar man hör om eller tar man lærer om og fær og vittne til några troblagen til dømes det vi har ilt vi at samskifta ilt vi at tåsa det nok snakk bøten som har vi skilt og onkel Adam som var dum her finche diagnoser stendet fra en føren at de har det kan danskarne kallar for verbalt dyspraxi ja?
Och det är så neurologisk förstörelse som gör att det inte får prata ordentligt. Ja? Det blir så till att träna det så men det kräver en intensan insats innanför talepedagogik eller logopedisk insats, talvänjning. Och tillägga som att man kan läsa i Danmark om det, Sundhetsstyrelsen och såret, och så finns det fel i Danmark och i London, Sverige och Amerika och vad är det. Men det är som att några sådana trupplögar kanske inte blir artikulerar i förrän hvis man inte har några som är visst att äta, och det är så smått. Och det är något som inte kommer fram, alltså. Så det är säkert nog några sådana avbjörningar. Det täckte några så fram men så kvart det eller så. Det är ett uttryck för att vi är lite land. Och det är längt i mitten ösne, där så med avbjörningarna. Men jag vill ha att trojas det här som du säger vid diagnosen. Så det är en avbjörning i okra skipan. Det är att vi löjt ett diagnosen. Og her vi hava de som ikke får en endelig diagnose, en avbjøring. Og vi er enda ferdig lovgjeva etter diagnosen, og så sånt som lovene om allmennatrykt og tjenester har vi øysene sagt at vi begynner vi har som diagnosen. Og det vil si at det er bare erkryligt at du ikke har diagnose, eller at du ikke har hesa diagnosene. Så dette er en avbjøring, og råkner vi at vi til førjon alltid færre hava tørva at løyta til underland, til etter rådgjeving. Ja, men her, altså, og likevel hava vi avbjøringar vi, som en avbjøringar som negv hava. Så det er ikke endelig til at det er bare de som hava okkur sérstaka diagnose eller mangla okkur sérstak som tørva rådgjeving. Men til øysene, altså det er brøya. Tek man till dömes låt oss säga autism, som är en sort öle brott, man snackar om spektrum, och hur tar diagnoserna om ja men kvart han innebär i grunden kvart hur det gamla definitionen på autism, så var det en person som slett inte kunde nås, som var födelselös och som slett inte kunde få näka kontakt vid och som inte kunde uttrycka empati eller näka som helst. Men så det gli i så en forskning långt den här. Man kan se att det har onkel symptom så kallar vi det autism. Men hur så näkt ger man av medicinska kanningen alltså man ser att barn som finns diagnosen autistisk finns det nog så kött kanske. Jag säger som får den att det är kött då. Kanske inte färgen men som måste ja. Och ja men tablet trubbelösning att det får inte medicinska hjälp det skulle. Kanske är det allergier som gör det. Ofta har man hört om att hästen drunken den gentan har allergier. Tål inte äta brej eller hodge eller vara ute så och inte skil kvui och handla hon är så reagerar som och hävda så. Och så ser man det bara autism att han flattrar vid handen eller också i tandstål. Så avvis man för att göra några medicinskt viende person till man säger men hade bara att autism så vi får inte kanna några vi får inte göra några skanningar i höjlan eller av narkotiska allergien eller av infektionen och sådana som kommer är det något autoimmunt som gör att personen reagerar så lös? Är det virus? Är det bakteriellt? Eller är det allergier? Vad är det som gör det? Så är det också. Och allt det är med annan och sådana lär ju att det inte så det blir ju en sån komplicerad medicinsk historia så nästan så. Men vi säger för medicinska hjälp så är det en trubbelläge. Så det bara säger okej att autism så kan vi det bara och så kunde det bara få sån där av plåster på svar sån där extra undervisning kanske eller något men vi smart här man fick in orden gärna kan vita alltså till man klassar det som något som är mentalt eller något som är genetiskt som inte kan göras vi alltså. Har det en lagt nu neurologer i Amerika som säger att det är. Abregationen är det inte som är enfalt. Och jag vet väl att nu har vi själv sitt sagt att det är ett problem vid diagnosen. Men hinvägen är det flera som finner en lätta i diagnosen.
Så det är inte så enkelt att diagnoserna är en fudgende eller det som har störst antydning att vi som borgare føler oss møtt. Om det så vi en diagnose, eller utan diagnose, men vi får att hjälpna som vi øya få. Så jag känner flera som var nämligen löjda efter hur det så. Och så det som har ett gott samskifte, högast brek. Och här kan diagnosen, och nämligen vi vidger tillbøy, som du nevner, vara en øyelig latt. Så man skal ansa så vel efter, og det er også en tog av brek og ikke blir øyelig sammansett, at det sjøldan bare øynsøva som viser sannløykan. Og da du sier brek øyja, og altså, jeg har vært utenlands som kom til før, så synes jeg at vi bruker negativt, vi fører bruker negativt å bære brek. Og hva det i grunden? Når det med brek? Hva betyr det? At til før har vi et forut og limafell mekt, og her det ødelslø av avbjøringen. Og for åkken har det haft tydning at vi varvøyda, og for rønte vi å finne kanskje et annet år enn brek, men nå brukar vi konsekvent att bära brek. Och vi føler att det tørver att vi för att veta vad vi tar så om. Hvis vi tar som avbjøringar eller tarn, så det så øyla negv. Men tar vi bära brek, så det ett eller annat. I min førje det en protesa, et bøyn som fer at det virste, at det kan være virste og gjøre en stenon. Og for ånder det høylevaver, og for atter ånder det tilpå. Og så det bära brek en eller annan misser som ger att du ska ha en kompensation för jag virka som människa. Och det ju så öjliga nekv. Och akkurat att hotet, det kunde tidsen höjland det att checka så. Till ödslu av brekon, ja. Så kan man ta som om det, om diabetes brek, men det det limer tjockon och så framvis, ja. Ja, okej. Så det men det avvärt ösnen och hur følte du att det nästa det mest viktiga nu för skola och skolaverk och för allt det att det ska fungera optimalt och ska helt det viktigaste tingen som skulle vara bättre på. Vi har nu finns en fond i januar man vi landsorskvinna i Almanna Malon. Og atla føra i hvert fall henta tankan vujare vi samskiftesteple, og vi da òsne bia fund vi mentamalaræran. Og avbjøringen tar vi to som samskifte, så det her samskifte i middelrajene som òsne en stor avbjøring. At åt rager åt, og et annet rager åt, og det vet ikke av hver nøron. Og tog har vi òsne vurst av samskipande åndene som vi vilja heve her som folk uraven og møtas og tåsa om brekøtje. Og så okkara telving byrja, og kanskje neste løyker at tåsa, å møte landstorsfolk og vita hver det og for okkon har det øyla større antydning å vita hva politiske myndeløyken huksar, og kanskje røyne at avvarska det, så som vi kunne. Annars opplever vi fer etter fer at det godt samskifte i middelen politiska myndeløyken og mekt, så det det gledast om. Så vågner at vi i kommande og koma lydsende langre, og kanskje få omskipa nøger ting, og enderhoksa kanskje nøger ting, og hitje etter tog som vi heva. Hvordan kunne vi få det som vi langt heva av virka bedre fire borgere? Det mer innenfor de voksne, eller for de bøttene som du meter at det større avbjørninger for brøytinger? Jeg husker at det begge, og det også at det skott i middelen hvordan jeg var du erst. Det er 0 til 1, så erst du i øynar skipan, og det er agent til tjejtrus, og i øynar, og så blir du iver tjejtrus, og at det blir etter her hever du imiska skipaner. Og jeg vet ikke, det en forklaring på hvor vi da skipan så, men det ikke til fremme for borgere, at vi gjør sånne slø av imiska skipan. Så hadde vi kunnet gjøre det litt som det prøver videre et lydeland, altså vi burde jo åtte at funne og det av at gjøre det praktiskere hoksie. Du arbeider hartvis når vi lunsje involverer. Jeg minns, altså, det har en annen terror kjeld, og så minns det var en oversymjør, men til nekvar er han så igjen halvtid det var. Og så ble du, så du arbeider innenfor bøyra, er det ikke det, bøyraspolitikk? Det siste min.
Hon ja, Gunva vi kjelte. Hon sitter i klackskar. Så var det. Ja. Akkurat. Men du var innanför mekt och nog snack var. Er innanfor mekt og er folkeskolelærer i Østene. Så det er en god førning å ha vissere alltid. Og annars har vi vært forskvinner i mekt. Det er 8. året nå. Så jeg husker bare i vikskipet at det hender noe av bregøtjen ofte. Jeg har vilja at det hender oftere, og at vi flytter oss skjøtere. Og til dømes akkurat nå stander vi og via om det er noe vel eller ikke. Og dette er okkara futjent. Det er at politiske skipene heller ikke arbeider lengsikta. Vi har unga brek politiske virkesatland i førjon til dømes. Her som det så kommer vel, så stekker alt opp. Og de som kommer til, de kunne av nødjon få sine fingermerker. Jeg skiljer det politisk, men som borgere og som jeg vet ikke, avværende av bregøtjen, så hattar ikke å bjøve borgere. Ja, men det är pura samtidigt det här och jag måste säga att självt i Kina har vi pleier å si at det är demokratiskt, det är ögonflockar men här har det öden för en tant firman det ser mycket. Vi väljer imiska personer in och till demokratiskt i så förstand. Och här har vi en arbetsgrupp och hon fortsätter. Den nästa team kommer in om 3 år eller 4 år. Ja men här är en plan och hon fortsätter. Men så tandlojaliteten borde man kunna haft. Solidariteten tvärs om politisk mörk och i förrän så att en fällskap som mekt skulle kunna färra till alla flockarna så det vi föreslår att det kan hålla tid. Ja, vi tar det så och så. Ja, okej, så det är några runt så till ha kanske en konsensus. Kommer vi se att det är planen. Hade vi kunnat få det av tog så hej det har lagt om ögat. Jag har haft knappt en fungerande plan alltså. Istället för det här att förra första år eller än oftare att nu ska allt kastas om alltså så det blir ingen kontinuitet i nöken. Det blir inte till och det är också nästa dyrare för skipan. En av vita längsikta. Hur så vill jag veta att bregöj ska så ut om i 2013, 2014 och till döms baby vi på och att som nämligen är dörst att göra. Vid öja sett ut och korsta längsikta kan vi datla. Lika åt att säga att teora tid har nu arbetat vi imiska malon från mekt av och igen ut från att det imiska limafällen det vill jag förutsätta att torra virksomhet innanför att röna att lobbya eller avska politiska skipan att det blir samskipa via mekt och här har de väl haft nöker tid har väl varit ser några urslit alltså att han har ett lite till arbete så kvärt glädjas det mest om vi tittar 8 år att det kanske vi arbetar faktiskt att två månader också i vishipa det till Laura Messia och vishipa någon och så gärna arbetar vi då när vi hobor i mitten föringar och är halt vi kunde glädjas om föringar vi har akkurat nu just en kanning Olga Biskupstøv steg for en græsninger verskatland av 4 pensjonister under førjon, livekår av 4 pensjonister under førjon. Og hun viser, nekvaltøy som vi da var tås om i det, men hun viser også til at folk som blir brek møter en rymligere samfunn i det enn de gjør det i 2006, det er 4 kanningen var gjort. Og jeg halte at det er et urslit av arbeid av øyla nekvån fronten, begge fra AUH-felløvnen og øysene av de politiske myndeløgene. Og hun viser øysene til at pendla futjarlige har vi litt okkom. Så det som vi kunne gledast om med mekt til dømes en løs om allmannatrykt og tjenester som er langt i havenet. Hvis hun får virka etter atlan og får nøktande futjing, så får hun å lette om tjafføringen. Det er helt sikkert. Hva det særlig vi ser løvene som av? Her det nødja avtøk til dømes vedløykalsvenning nevnt ui. Jeg behøver rehabiliteringen øyla negrement søgnast i ærene. Og det viser at vi rattan ved. Vi færer rattan ved. Og her i rehabiliteringen høyre øysen samskiftes. Venningen ja. Hon veldig størst problem av her sånn. Men her jo også brøytingar av det. Og i vil skipa halde at førjer gjerast et rymligere
og et bedre samfunn for borgere som bærer brek. Og det skiltes nekvån imiskon instansen, hvis man kan si det. Og allikevel har vi neka etter amal halvtid. Og hvis man kan nevne noe ordentlig og utøyselig mal, så det her vi filtrerer skipen som til steg 4, at hvis jeg ikke kan fære til tiltøk som blir en brek ønsamhet, så kan jeg filtrere vi som kommer å kjøpes vi mer til tiltøk. Og vi tar også disse skipene ved parkeringsplassen, at om jeg ikke orsker genka og lengt, så kan jeg ha et parkeringskort i bilen som gjør meg lov i at parkere nær, vi har som skal. Og så det nøkker vi skifter vi teksting av sending under kringvarspen som vi da har feknast om, og vil de yngste nekkfløyre hver teksta. Og det øysene og i menning. Og så det tekmas tolkingen som vil være en avbjøring til her mangler henter. Simpelthen. Så vi vågner at man finner inn til det. Så her det ikke kanskje den fortjellige parten som mangler, men mer følgene som tolkene simpelthen. Så det alltså skalt om kanske tar man nu för att nämna några ting som man glad för så det fint så det bättre till att vi tecknas om det som händer och arbeta efter som vi instjåkon och det ingen lögna att vi som bara brek som kommer ut i samhället och en ölla stora part av våra liv välst om de fälten som vi möter. Så åt lower och skipaner och det rent politiska, men det personliga hever øysni øyla stauran tøytning. Så hvis vi kunne arbeida av ødlom frontene sen, så gjerst et liv vi en bretje godt og innhaldsrykt, høyast er vi kjenner avbjøringar i muskonslega. Tara Vicheldo, takk for det. Sjølver takk. Ja, det var det vi tatt i mikrofonen av Hesensinne. Nästa episode kommer om nekra viker. Takk for at du lurte deg.